En ting er sikkert, det er ikke fart i dette husholdet i dag, for å si det sånn. Jeg har fortsatt vondt i halsen og vondt i huet. Guro er også litt sånn i dårlig form, og nettopp ligger på sofaen og sover. Og den eneste grunnen til at jeg ikke filmet det, var fordi at jeg duppet litt av selv også. Men som dere så, så har jeg vært hos farmor en liten tur også, for jeg måtte hjelpe henne med noe. Jeg måtte se på den ene stålampa hennes. Han var litt lealaus. Men det var det ikke så mye jeg fikk gjort noe med, for å si det sånn. For den var bare lealaus generelt. Det var ikke noen skruer eller noe sånt som var løst, så da går det litt forbi min ekspertise, for å si det sånn. Kine skulle egentlig kommet i dag, men vi har sendt en melding og hørt om vi kan ta det til uka i stedet, for det er ingen av oss som helt er i form til det, for å si det sånn. Pluss at det er så varmt. Hvorfor må det være varmt? Er det en ting jeg er så sikker, så er det jeg har ikke lyst til å bli syk når det er så varmt. Da blir det bare tre ganger verre. For å si det sånn, det hadde jo vært det var mye koselig å få besøk av Kine når vi faktisk er i form til å ha besøk. Jep. Og hvis ikke dere hørte hva Guro sa, så det at det er mye hyggeligere å få besøk av Kine når vi er i form til å få besøk. Jeg vet ikke hvor godt lyden plukker opp når Guro står på kjøkkenet. Men ender igjen, jeg. Så, men det er litt kjipt, for at vi skulle jo egentlig gjort det på torsdagen, men da måtte jo jeg jobbe. Så da går vi for at det passer til uka, jeg håper det. Nå begynner jo Kine å jobbe igjen, men jeg håper liksom det at hun orker å komme en tur på kvelden. Det er ganske mye senere. Klokka er snart 9:30. Vi må få i oss litt mat. Vi har ikke vært så veldig flinke til å spise i dag. Når ikke vi har vært i form. Vi spiste vel lunsj en eller annen gang, men det er mange timer siden. Så spise litt, og så blir det vel å gå og legge seg igjen snart. Men det er fortsatt utrolig varmt ute. Så i dag har vært en veldig fin dag, og det er jeg litt glad for mamma hadde siste feriedagen sin i dag. Så at hun har fått en fin dag som hun sikkert har vært på stranda og kost deg i mange timer, er veldig, veldig fint. Jeg drev og fikk Snapchat av Christine også, de også hadde vært på stranda i dag, og fikk noen utrolig herlige bilder av Theodor. En der så ut som han prøvde å tre en bøtte på hodet, men jeg regner ikke med at det var det han drev med, men det var veldig fin i hvert fall. Nei. Vi kan vona det. Nei. Nå skal jeg velge med omhu, altså. Det er ikke den. Nei, ikke den. Å, det er på juks, da. Ok. Popcorn, vær så snill. Popcorn! Da prøver vi. Klar? Det er denne jeg gruer meg mest, altså. Du har lyst til at vi skal spille det her en gang til? Ja, vi må jo det! Wow, jeg ser virkelig flott ut. Før vi sier natta, så skal vi hilse så mye til Jeanette. Men så må vi også ta et litt øyeblikk og gratulere Marie så mye med 12-årsdagen i dag. Altså på mandag. Mandag 25.
6. juli har fyller Marie 12 år, og vi har sagt at vi skal gratulere henne i vloggen. Og det gjør vi mer enn gjerne, for at det synes vi bare er koselig. Gratulerer med dagen. Så gratulerer, gratulerer, gratulerer med dagen. Tusen takk for at dere så på denne sykevloggen, som vi kan kalle den. Vi får håpe vi kommer sterkere tilbake til uka. Jeg merker at tunga mi er sånn rar og hoven, sånn som jeg får når jeg har vondt i halsen. Sånn der at jeg har på følelsen at jeg svelger den hele tiden. Men i hvert fall, vi ses i morgen. Ha en flott uke alle sammen, og så snakkes vi. Natta. Natta.